Ja vel, det blir 3 poeng. Hvordan oppsummerer du denne kampen her? Nei, det var en kamp som det var nerve i hvert fall i 90 minutter pluss, og det var en... Dette er de beste seierene du får når du drar de sånn, så det er rett før slutt. Så vi viser ståpåvilje hele kampen ut, og det får vi igjen for mot et lag som du ser kommer her for å gjøre det vanskelig for oss, og i utgangspunktet ser du de går for å få et poeng her. Hvor gode synes du egentlig Lyn 2 var? Nei, altså de har med seg en 4-5 spillere med en del tippeliga-erfaring. Det er et fysisk ganske tøft lag, og når de legger seg lågt, så er det vanskelig å bryte den ned. Første omgang så spiller vi veldig bra, frem til siste tredjedel, men så slarver vi for mye med siste passning. Men da er det veldig gode relasjoner frem til siste tredjedel, så er vi litt unøyaktige der, og da renner det ofte ut i sanden, så du ikke får rene avslutninger. Hva er grunnen i andre omgang, så blir det spilt en del langt? Hva er grunnen til det? Nei, altså det går litt på at vi blir nok litt frustrerte og blir nok litt ensidige, men vi roper mye også. Vi tar ut Paul for å prøve å få litt friske bein oppå der, for Paul virker litt tung etter hvert. Og så finner ikke Heges helt rollen, og da prøver vi heller å legge om med 2 spisser oppe, og så jage når de langt kommer og håpe at det blir en ball som går lang nok så de kommer gjennom. Og vi har jo situasjoner gang på gang som er mesten, men vi mangler de her små marginene til å bryte gjennom i dag. Uansett, for å se på det positive, hvor herlig var det når den ballen satt der rett før slutt? Nei, det er gode følelser det. Det er sånn at når du står og stanger hodet i veggen, til slutt kommer du gjennom veggen. Det er litt den følelsen at når du har jobbet så hardt for deg i 90 minutter, altså, så gjør det smaker utrolig godt å få den golden der, altså. Føler du det vanskelig å omstille seg nå foran hver kamp, når 2 litt sånn kamper, eller 3 kanskje, som har vært litt under par i spillet med seg? Føler du det blir vanskelig å omstille seg nå på slutten av sesongen? Nei, men det er laget kjenner oss nå. Det er litt sånn også at når man møter motstanderne nå, så tar de sine forhåndsregler. Det så du tydelig i dag. Det var jo mannsmarkering på Jason for eksempel omtrent, og Morten, de ligger jo klistret på dem, men og da må vi bli flinkere til å skape relasjoner som gjør at vi får 2 mot 1 rundt dem. Så det er noe vi må jobbe med. Men uansett, fortsatt 6 poeng ledelse. Gratulerer med seieren. Jo, hjertelig for det.